sammen, det er meg Jenny, og i dag så har jeg tenkt å vise mine julegaver. Og jeg må bare si dette, jeg vet alle sier det, men det her er ikke for skryt, det er fordi at jeg liker å se på sånne videoer selv, og jeg vet at andre liker å se på det også. Ja. We don't need a long intro, so let's begin. Oi da, skjedde noen greier. Jeg fikk disse Adidas skoene av Theodor. Oh my god, se hvor fine de er. Og så har den matchene bare i en annen farge her. Yep. Av mamma og pappa så fikk jeg en fjellrevensekk. Og dette her er den fjellrevensekk med sånn PC-lomme baki. Akkurat nå har jeg fulgt andre julegaver oppi. Men jeg fikk også en ny mobil av mamma og pappa, så... Men den fikk jeg litt før julaften da, siden jeg måtte gå rundt med en iPhone 4, og det var ikke så veldig gøy. Så da fikk jeg den før julaften. Av kusinen min og fetteren min så fikk jeg Skittles, fordi jeg var jo med dem i Ungarn i sommer, og da så tantene mine kom jeg elsker Skittles, så da fikk jeg det. Let me tell you, jeg er overexcited for denne posen med Skittles. Jeg elsker Skittles så mye. Av hunden min så fikk jeg en vippetang, og så av hunden min så fikk jeg en klokke, jeg klarer ikke å få den ut av denne boksen. Av farmoren min så fikk jeg sokker, jeg har åpnet i dag, fordi... Alle trenger sokker, så jeg blir veldig glad for sokker. Også av farmoren min, så fikk jeg disse her tøfler. De er sykt komfortabelt å gå i. Og hele familien fikk liksom matchende tøfler. 25 av de. Jeg fikk også et flanell sengesett. Det var jo supersøt. Jeg fikk penger, og så fikk jeg litt mer penger som ligger oppe i denne boksen som jeg ikke klarer å åpne. Jeg fikk en bok. Det er jo på en måte en barnebok, men historien er mye mørkere enn sånn... Fandrangen liksom, så, og serien er på Netflix. Jeg fikk en hjemmestrikket genser. Den er så myk. Jeg fikk et sånn kosesett, om jeg kan kalle det for det. Den er sånn sinnssykt myk. Og så fikk jeg mye sånn shampoo og balsam og sånn, fordi håret mitt er veldig slitt og helt ødelagt. Jeg fikk enda et par med sokker, og disse her har panda på seg. Og igjen, sokker trenger vi. Av bestevenninen min Una, så fikk jeg... To par med sokker, jeg fikk de her, og så fikk jeg disse, som jeg allerede åpnet, for jeg skulle sjekke hva som sto. De er helt hvite med tekst bakpå. Også av Una, så fikk jeg et bilde av oss, så det skal jeg ha på nattbordet mitt. Av familien til kjæresten min, så fikk jeg dette settet her, fra Adidas. Og av lillesøsteren til kjæresten min, så fikk jeg disse øredommene her, og de er sykt søte. Og så fikk jeg den store psykologiboken, fordi jeg hadde ønsket meg den. Jeg fikk enda en sekk. And it's cute! Av lillebroren min så fikk jeg en portable charger og en sånn her pop-socket-greie som jeg skal ha bak på mobilen min. Så fikk jeg et gavekort på Amfi-senterne, så da blir det shopping på Sartor, fordi der har de... Åh! Hva skjedde der? Av storebroren min så fikk jeg politisk ukorrekt. Noe som jeg gleder meg veldig mye til å spille. Det er veldig drøyt. Men det går fint fordi jeg er litt cray-cray i hodet mitt. Og jeg tror det var alt jeg fikk. Men jeg er veldig takknemlig for alt jeg fikk. Så tusen takk til alle sammen som ga meg gave. Jeg er veldig, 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 veldig glad. Og håper alle har hatt en kjempefin jul. Så snakkes vi i min neste video. Ha det bra!